er en veldig spesiell mann. At han, jeg synes det er litt rart at han aldri har vært på jorda, men han bare skapte jorda på 6 dager, og hvilte på den 7. Han helbredet mange folk som var syke. Og når han ble født, da ga Maria noen fugler til presten. Så helbredet Jesus. Og da skjønte jeg at han var en veldig fin fyr. Jeg var i første kommunionsundervisning, og da satt jeg der da, og så var det en lederplass her, en helt annerledes klasserommet. Og så innbildet jeg meg at Jesus satt sånn og bare så på meg. Altså. Det var litt spesielt, men vi har egentlig ikke gjort så særlig, men Karin forteller hvilket rom vi skal være på før første kommunion, og 40 minutter før første kommunion skal være det et rom å snakke litt om og sånn. Vi har ordnet masse mat og skulpturer. Vi skal prøve å lage skulpturer og sånne her vannmeloner og sånn. Så jeg gleder meg veldig. Jeg føler sånn at når jeg er skadet, jeg føler at Jesus bare reiser meg opp og begynner å snakke med meg. Jeg er stolt at jeg er kristen, katolikk, og jeg har en hel familie som tror på Gud. At han er faren til Jesus. Kanskje vi lærer litt annerledes ting, kanskje litt mer vanskelig. Litt mer vanskelig ting. At jeg lærer mer om han, og hvordan han gjorde det i de årene han levde. Ganger kan det bli litt sånn kjedelig, fordi da sitter vi bare og prater. Men ellers synes jeg at det er ganske gøy. De sier at vi skal ikke bruke kortermer i kirken, og så sier henne at når vi kommer inn i kirken, så skal vi knele før vi setter oss ned. Jeg tenker liksom sånn at han er sikkert veldig snill, da, men av noen historier jeg har hørt fra læreren min, så har jeg noen ganger syntes at han har vært litt sånn, hva skal jeg si, dum liksom. Ikke sånn at jeg tenker at han er dum da, men han har gjort sånne dumme ting. For eksempel da han sa at alle de førstefødte skulle dø. Liksom, han er litt sånn fremmed akkurat, fordi jeg har jo ikke møtt han på en måte, men jeg tror han er veldig snill. Jeg følte at jeg fikk masse sommerfugler i magen og sånn. Fordi jeg hadde veldig lang kjole som rakk ned til gulvet, og da var jeg redd for at jeg plutselig skulle snuble i den da. Men heldigvis gjorde jeg ikke det. Jeg har liksom følt at han noen ganger har snakket til meg da. Jeg har liksom følt at jeg har hørt en stemme inni meg. Det skjønte jeg ikke helt da, men jeg bare... For eksempel, når jeg har lyst til å gjøre en ting, så føler jeg noen ganger sånn, nei, det skal jeg ikke gjøre. Og da tenker jeg ofte sånn, det er sikkert Jesus som har sendt noen engler for å si at jeg ikke skal gjøre det da. Pleier vi å synge 3 sanger rett etter hverandre, og så synger vi de rett etter hverandre, sånn at det høres ut som at det er 1 sang da. Så er det veldig mye sånn mas og sånn, og pappa sa sånn, vi må skynde oss. Og mamma ble litt irritert over at jeg ombestemte meg, så spurte jeg om de kunne klippe kjolen litt kortere. Fordi jeg var redd for å snuble i den, og så ble mamma litt sånn sint og sur da.